til Minnelund for massakren for Shatila og Sabra i morgen. Der fikk vi en liten orientering fra Haifa. Egentlig ganske science fiction-aktig å stå der og vite hva som har skjedd der når du ser på en Minnelund som heller ikke er tatt vare på i dag. Så får vi videre til Shatila og gått gjennom leiren her før vi kom inn til Wimeken Dui. Det som er veldig fascinerende å se på, det er jo at mange av de samme problemstillingene gjelder jo om du bor i flyktningleir i Shatila eller om du bor hjemme når det gjelder denne type tingene. Temaet deres var kommunikasjon, det med kroppsspråk, det med verbalspråk, og hvordan kan man selv klare å utgjøre en forskjell ved å bruke kommunikasjon som verktøy. Vi har nå besøkt en syrisk familie inne i Shatila. Og det første som skjer når vi kommer inn er at en gutt på 17 år ligger der. Han har også blitt utsatt for elektrisitetsstøt i går i en halv time for noen oppdager. Han var skikkelig dårlig. Folket der snakker, og vi kunne stille spørsmål, og de beskriver jo situasjoner som er ganske uforståelige. Hvordan de bor trangt, de har ingen rettigheter, de er avhengig av hjelp til absolutt alt. Og de blir i byrda for alle de andre som bor her, og er preget av det, og er ikke vant med det der de kommer ifra. Deres håp og drøm er å komme seg tilbake til Syria, så de kan fortsette kampen for retten til å returnere til Palestina.